Høsten her, begynt å bli kaldt, og da er det viktig med god bekledning under vaderne. Nå har jeg på meg Nalle Overall fra Vision. Et kjempefint fleeceplagg som gjør seg utrolig godt under vaderne. En stor brystlomme her i stretchstoff, så du har rikelig med oppbevaring. Veldig behagelig passform. Kjempefin over skuldrene, som sitter veldig godt på. Denne her vil ikke sklia, sitter veldig godt på kropp. Størrelsen er fin. Jeg har på meg medium her. Akkurat passe tykkelse, synes jeg, så den blir ikke for varm, men er fortsatt varm nok på de kaldere dagene. Og skulle det være skikkelig kaldt, så spe på eventuelt med en stilongs under her, hvis du skal stå ut hva da lenge da, på å kjøre et fiske, som man kan hende at man må gjøre iblant. 899, super pris, super produkt fra Vision, sjekk det ut.